Bald wieder bei uns an Bord der MS Nonorge begrüßen zu dürfen. Vielen Dank und auf Wiedersehen. Thank you.
Kollega Oddgeir Bruaseth, som de kjenner godt fra før. Og du, Oddgeir, du jo egentlig romstøling, men bor altså i Ålesund. Og da har jeg litt lyst til å spørre deg, hva det som fint med Ålesund? Ja, og nå skal jeg svare som en romstøling, eller skal jeg svare som en sunnmøring? Du skal svare som en som bor i Ålesund. Nei, det en veldig spesiell by, i alle fall av to årsaker. Det ene landskapet, beliggenheten. Det går en smal tarm av en liten fjord eller et sund tvers gjennom byen. Ålesund, så ålesundrene liker å snakke om Nordens Venezia, kanskje litt overdrevet da. Det andre jo byggeskikken, eller arkitekturen. Hele byen, så godt som, brann ned i 1904, ble bygd opp igjen i løpet av 2-3 år i den tids arkitektur, og det bærer jo fortsatt byen preget. Og jeg har hørt at den litt enestående i Europa, jugendstilen her i Ålesund. Ja, han enestående av to grunner. For det første gjelder konsentrasjon. Det blir sagt at det ingen annen by i Europa som har så mange hus så tett i jugendstil. Det andre jo at dette her skjedde like etter 1905 med nasjonalrørsla, frigjæringa fra Sverige. Og det førte til at jugendstilen i Norge fikk liksom et nordisk eller norsk preg med blant annet islett av middelalderkultur. Med massevis av tårn, for eksempel. Det jo en veldig fin by, da. Ja, det jo det. Jeg må jo bare innrømme det. Ja. Selv om du romstøling. Selv om jeg egentlig Molde, som byen min, da, vet du. Men det blir fint her også i ettermiddag. Det blir kjempefint her. Det blir det. Du, nå skal jo vi innover Storfjorden og Geirangerfjorden, og det var vel i Storfjorden at opptakten til din serie der ingen skulle tro at noen kunne bo begynte? Det var der interesset ble skapt, fordi at jeg på slutten av 80-tallet fikk lage et program om disse ørnereira av noen heimer, virkelig stad der ingen skulle tro at noen kunne bo, er plassert. Så jeg laget et program og ble så fengslet av det livet som disse mennesker levde. Spennende, dramatisk, men også fikk de vist hva ressurser som bor i oss mennesker bare være i stand til å hente det fram når det trengs, fordi de måtte være selvhjelpte i et og alt. Og dette fascinerte meg så at jeg har liksom ikke greid å slippe det etterpå. Men ble du overrasket over at dette fascinerte også veldig mange andre? Ja, det var det nok, fordi at jeg foreslo først å lage en 2-3 program fra plasser som jeg selv var opptatt av, og jeg visste at der bodde det interessante mennesket. Og de som skulle si ja eller nei til forslaget var jo litt i tvil. Men da de først sa ja, så ville de ha en serie på 6 program. Og i løpet av første runde så var oppslutningen så stor at jeg fikk bare spørsmål om å holde frem. Og det har jeg jo holdt på med helt til nå. Nå vi inne i siste runde. Neste år så er det nok finalen. Ja, men da holder på i 10 år, så da er det på tide å gi seg. Ja, men du driver med en ny serie nå, ikke sant? Ja, da vi er nesten ferdige med de programmer som skal gå til høsten, og så er vi også i gang med å lage det som skal gå om godt og vel et år. Vi skal lage også noen ekstra program der vi møter igjen mennesker som har vært med tidligere for å høre hva som har skjedd i ettertid, og det er mye spennende. Det kan jeg tenke meg. Og nå skal jo vi sende et i reprise nå, ikke denne søndagen, men neste fra Storfjorden. Om Severin,
Og kan ikke du kort fortelle hva som har skjedd med han etterpå? Severin Rønnes, han bor på en av de første gårdene det kommer til av disse storfjordgårdene. Helt nede ved stranda, så den skilles ut i så måte veldig idyllisk. Han er en sympatisk kar, det oppdaget TV-publikum også. En herskare, ikke minst unge damer, ville bli kjent med han. Og etter at han hadde fått 300 forespørsler, så sluttet han å telle. Det holdt på enda. Han endte med å velge ut 6, skal vi si, kandidater som han hadde mest tro på. De skulle få komme og besøke han, bli kjent med han. Den første som kom, det var en jente fra Rognan i Nordland, og det var full klaff med en gang. Hun var der ikke bare i en veke, slik planen var, hun var der i 2. Og da hun reiste, så var det for å dra hjem til mor og pakke sakene og komme tilbake. Og der har hun nå levd i 2 år etterpå. Og har hatt å prøve seg på. Tøffe vinterer, vatten har frosset. En gang var det borte i 9 veker, og det er tøft for dagens ungdom å være vassløse. Ser vi den garden fra båten? Det gjør det. Når vi passerer sykkelven, så kommer det en 6-7 garder som ligger litt spredde inn etter lang stranda, og dette er den innste av de garderne. Ligger veldig idyllisk til ute på et nes, opp under et kjempestort tuntre. Og er han hjemme, der er det 50% sjanser for at han skal være, for han arbeider dels på et oppdrettsanlegg, og dels er han hjemme, så kan det godt være at du kan vinke til han og få svar tilbake. Jeg kan sjekke og be han møte opp i fjøresteinene hvis det at han er hjemme. Garder som Skageflå og Knivsflå inne i Geiranger har vel ikke du laget noe på, men kan du si noe om det? Ja, altså, de var med i dette første programmet som skapte interessen min, kan du si. Men de er jo ikke med i serien fordi at de er jo fraflyttet, og de jeg har med der er det busettene. Og dette er de mest spektakulære garderne. Knivsflå ved de 7 søstre, Fossefallet. Står vindretninga slik til, så får de fossedrevet inn over seg. Ligger på ei fjellhylle. Kanskje den garden som har en mest dramatisk historie ved at folk ble utsette for ulykker, har fallet ut for hamrer og stup, treffet av steiner, og garden ble fraflytt i 1898 på grunn av at de hadde oppdaget sprekker i hamrene høyre oppe og var redde for en katastrofe. Men hammeren står fremdeles. Skageflå på motsatt side, mest kjent, der blant andre kongeparet vårt laderer av sølvbryllupsfeiringen sin i 1993. Og da ble jo garden kjent over hele Europa. Der gikk ungene i kjor, fordi folk hadde ikke tid til å passe dem, og for at de ikke skulle ramle ut for stupkanten, så gikk de i kjor som det var et krøtter. Og en stund før dynamitten kom og et overheng ble skåttet vekk, så måtte de klive i en stige for å komme opp. Akkurat nå så har det gått ras der inne, så skjerper som har vært med i et av programmene som jeg har laget nede fra Sogn, som du kjenner til sikkert, ja, de har vært nå og båret stein og reparert og muret opp på rekordtid. Det var ventet at det skulle ta 2 veker, det tok 4 dager, så nå er stien i orden igjen. Det er veldig, vi skulle veldig gjerne hatt det med innover fjorden nå, Oddgeir, men jeg vet at du har andre avtaler som du må prioritere, men jeg er veldig glad for at du stakk innom da, nå fikk vi litt kortere tid også, fordi vi var litt sent inn til Ålesund ifølge ruta. Men bare spør om en ting helt til slutt. Hva skal vi tenke på når vi da står på denne båten innover fjorden og ser disse garene som klorer seg fast der oppe? Da skal du tenke på hvordan var det for deg som levde der og skulle leve av denne garden? Ikke bare på en vakker sommerdag som denne, men midt på vinteren, i snøstormen, i snøføyka, og når rasa truga, der for deg på sine smale, glatte, bratte stier og balanserte. Og kanskje vi skal tenke at vi skal være litt takknemlige for det vi har, vi? Det har du alldeles rett i, og vi har ikke lett for å syte og klage. De var tilfredse, de er også et tankekors. Ja. Vil du vise på et kart her, kanskje? Ja, her er vi nå, så skal vi rundt Sula, inn etter hovedfjorden her. Her går Hjørungfjorden, det er en vakker fjord, men den skal det forbi. Så skal vi inn etter Storfjorden, som deler seg her ved stranda, inn mot Tafjorden der. Det skal fortsette sør gjennom Sunnelsfjorden, og så svinge inn Geirangerfjorden, som ligger der, er Geiranger. Og disse her garene som vi snakket om, Skageflå ligger på sørsida, Knivsflå ligger på nordsida. Og så er det samme veien tilbake. Severin, han, her har vi nå Sykkylven, de kjører langs stranda, og Severin bor ute på neset der. Ok, vi baller.
Ja, på, valget på andre siden. Da må du, tror du må gå nå. Ja, jeg gjerne bli, skulle gjerne blitt ja. Med, men jeg må nok på andre igjen. Tusen takk for at du kom. Takk for det. Thank you.
Mine damer, vi vil gjøre oppmerksom på at NRK foregår filming kontinuerlig denne turen. Sendingen ytes direkte på NRK 2 og på nett-TV. Ladies and gentlemen, we will also like to inform you that the Norwegian television is filming continuously on this voyage. The production will be shown live on television and on the internet. Meine Damen und Herren, vi möchten Sie informieren, dass norwegische Fernsehen auf diese Reise von Bergen nach Kirkenes rund um die Uhr während 24 Stunden eine Reportage dreht. Diese Sendung ist live im Fernsehen und im Internet zu sehen. Mesdames, Messieurs, nous tenions simplement à informer les passagers que la télé norvégienne est donc à bord et va filmer en continuité donc, tout le voyage qu'à Kirkenes et vous pourrez donc bien sûr vous aller et voir ce programme à la télévision mais aussi à Internet. Merci.
Storfjorden på Sunnmøre. Snøkledde fjell, stupbratte lier, trange fjordarmer. Turistlandet Norge. Men Storfjorden er noe mer. Hamrene og fjellskrentene langs fjorden har vært heimstaden til folk gjennom uminnelige tider. I dag er det 50-60 garene inntil Storfjorden fraflyttet. Mesteparten av folket drog i årene like etter krigen. Livet mellom fjellene ble for strevsomt. Folket drog, og forfallet kom. Det ene livsverket etter det andre ble lagt i grus av vind og vær. En kulturhistorisk skatt var i fare. Vi har to ordningshus bak her, og de var delvis nede. Vi har den store løa bak her, og den var helt nede. Og en kan vel si at av den løa her i Skagerfloa, så var det det største og mest fantastiske byggverket i fjorden her. Og den datten er så, da vekte det oss til livet. Da ble en tanke skapt, og den gikk ut på hva? Nei, vi samles da en 12 stykker, og var enige om at noe måtte gjøres. Noe måtte gjøres, og skulle vi klare å berge alle de fjordene. Vi var på enige om å starte en forening, som da vi senere ble til Storfjord senere. Skageflå, en bar på en hylle over Geiramerfjorden, en turistattraksjon og et minnesmerke ble et strevsomt samfunn. Forfallet på garden kveikte noen eldsjeler til bergingsdåd. Gjennom iherdig dugnadsinnsats ble huset reiste, slik de sto den gangen Skageflå var en av de største garene i Soknet. Også andre steder langs fjorden ventet oppgavene. Arbeidet tente flere, medlemsflokken voks, og et nært og godt samarbeid med de som åtte de fraflyttegarene gav ekstra framdrift, såsom på strandgarden Syltevik. Slik ser garen ut i dag, etter at huset for noen år siden var i ferd med å råtne ned. Meåkneset er et annet døme. Huset ble bygd opp under en hammer for at snøfonna ikke skulle sope deg på sjøen. Likevel fikk tak og vegger iblant en kraftigere trøkk enn det de hadde gått av. Og etter at garen hadde stått forlatt en liten mannsalder, var slitasjen stor. I dag er det i bedre stand enn på lange tider. Storfjordens venner har også flere samarbeidsprosjekt bak seg. For eksempel reising av et sjøhus, der både en videregående skole og Sunnmøre Museum var involvert. Det gamle sjøhuset på Skageflå var nedråtnet. Men et sjøhus måtte folket på en fjellgard ha. Her kunne de søke ly mot uværet. Her lagret de varene som de tok på land. Og her kunne de bytte på seg besteklede når de en hendegang skulle ut på reis. Og så står det der igjen, slik det en gang sto. Stordalsholmen var herregarn i Storfjord, et senter for den versle handelen som fanns her inne. Her var det mellom annet laksemottak. I et spesialisolert ishus fra 1850-årene ble det lagret is som var tatt om vinteren. Denne isen ble så laksen lagt i når han ble levert om sommeren. Ishuset er restaurert av Storfjordens venner, som saga på Reindalssetra i Tafjordfjella er det. Her oppe var det i sitt i tre sager, og alle forfall. Da måtte det være en oppgave å bygge opp at minst en av sagene. For fra Reindalssetra har en stor del av husa i bygden omkring fått trevirket sitt.
Den sentvoksende furua her i Høgfjellet var fast og god, men transporten ned til fjorden var lang og møresam. Det var en smitteeffekt med her med Storfjordens venner, slik at, og det var et av målene med da foreningen var startet, at vi håpte på at grunneigerne skulle selv ta initiativet til å restaurere gårdene. Og det har skjedd. De fleste plasser så er det grunneigerne som restaurerer huset, altså. Jo, det er blitt fart i restaureringsarbeidet på de gamle gårdene. Også i privat regi. Det er lettvint å få bør til gage i dag. Selv til Knivsflå, oppe ved de sju søstrene i Geirangerfjorden. Denne garen som i sin tid var fråflyttet etter påbå fra kommunestyret. Rasfaren var for stor til at den kunne bo der. Storfjordens venner har som mål å få hus på alle tufter på Knivsflå, slik at tunet blir som det en gang var. Ennå er forfallet stort mange steder, og det haster med bergingsarbeidet. Garen Ysteskåte er en av de største i Storfjorden, men han er i en skrøpelig forfatning. Eieren makta ikke det omfattende restaureringsarbeidet som trengs. I staden gav han hele garen til Storfjordens venner. Det var en stor gave, men det kravdes pågangsmot av den som skulle overta. Da de nye eierne kom til gage, fant de bare restene av en engangs- og staselig løvebygning. Og elhuset var i omlag samme forfatning. Hva ønske har du for denne gangen? Hva vil du at Storfjordens venner skal gjøre? Jeg har den troen at jeg held i stand døver og stabber. Ellers så har jeg ikke spesielt ønske. Lua da? Nei, jeg kan. Det synes det høler jeg her da. Og køste på. Men et halvt år senere så den forfallende løa slik ut. Alt er bygd opp fra grunnen. Elhuset like ens. Alt skal bli som det var. Stabbur og stovehus har fått nye vegger. Hittil er det lagt ned 42 måneders verk, og mer arbeid venter. Det skal bygges ny smie, ny kai nede ved sjøen, nytt kvernhus ved elva, og vasshjulet, den gamle drivkraften, skal igjen svive. De siste som drev på Ysteskåte hadde forresten så moderne hjelpemiddel som en motor. Han ble mellom annet brukt til å få tunge bører opp fra sjøen på løypestreng. Men Storfjordens venner er enda mer moderne. Uten helikopter ville nok også de mest idealistiske måtte gi tapt. Storfjordens venner er blitt mange, og nå dreier de fleste av dem på besøk til en av gårdene, Sandvika, ytst ute i fjorden. Storfjordens venner har årsstemne. På disse stemna møtes folk som vokser opp langs fjorden. Mange av dem treffes bare denne ene gangen i året, og da minnes de selvsagt opp at den tida som de hadde inne i fjordene. Drivkraften bak Storfjordens venner de fleste av disse årene har vært Roar Starheim. Midt i arbeidet gikk han brått bort nå i vår. Men glad som han var i dette arbeidet, tek vi likevel med noen ord fra han. Ja, det, vi er jo ingen gammel forening da. Vi ble jo startet i 75, så vi er jo ikke mer enn 14-15 år gammel. Så, men når du tenker på da vårt medlemstall som da til å begynne med var 30 stykker, og vi teller i dag over 900, så tyder jo litt, det litt på interessen. Så vi syns i hvert fall at vi så langt har lykkes med vårt arbeid, men det er jo uendelig mange oppgaver som står på tur. Om mannen er borte, skal verket leve videre. Det er grunntanken bak Storfjordens venner.
og mange vil nok bære arbeidet til Roar Starheim videre. Storfjordens Venner er en forening med godt omdømme. Hun har mottatt kulturprisen som Møre og Romsdal fylke deler ut. Hun nytt godt av offentlige tilskott. Og hun samarbeider nært i museum, fylkeskonservator og riksantikvar. Det er jo en fantastisk forening som klarer å engasjere veldig mange personer. Vi som jobber med kulturvernarbeid og er ansatt for å gjøre det, vi er jo veldig avhengige av at folk lokalt er interessert og vil være med på dette. Vanligvis er jo vi avhengige av eiere da, av disse husene og anleggene som vi steller med. Men her er jo den situasjonen da, at gårdene er fraflyttet og eierne har jo mindre anledning til å ta seg av det. Men her er det jo da Storfjordens Venner kommer inn på en veldig fin måte. De klarer da å organisere et spesielt arbeid, får med seg enkeltpersoner som er interessert, og disse da trekker sammen. De har jo gjort fantastisk mye dugnadsarbeid og har fått til veldig mange fine prosjekt og er veldig positive til samarbeid med antikvariske myndigheter, slik at det arbeidet de gjør også da er fullt ut etter antikvariske retningslinjer og gjort på beste måte, sånn sett. Hva kulturhistorisk verdi har disse gårdene? Jeg synes det har veldig stor verdi. Det har jo historisk verdi da, som en dokumentasjon på en spesiell del av den lokale historien her inne. Og dette viser deg på en helt spesiell måte, i og med at her har liksom tida stått veldig stille, både på bruka og i omgivelsene. Så her kan vi liksom lese historie ganske direkte og for lang tid tilbake. Kan du fortelle hvorfor folk slo seg ned her egentlig? Jeg tror det må være en veldig sterk trang til å kunne være selvstendige og kunne ha sitt eget. Alternativet var kanskje å bli husmann eller dreng, leiearbeider, og da valgte jeg heller å ha det litt tungvint og slite en del enn å gå til det skrittet. Og det er klart det er våre personer som har hatt ekstra ressurser som har klart å klore seg fast og overleve på disse plassene.
Madame Messia, nous vous signalons qu'aujourd'hui, vous avez la possibilité d'avoir le timbre et la flamme donc, de Guérangueur. Donc si vous souhaitez, vous pouvez l'acheter au pont numéro 4, juste en face de la boutique. C'est au prix de 25 couronnes et la personne ne va pas rester.